Vil heller ha Jesus enn sølv eller gull. Jeg vil heller ha han enn huset mitt fullt. Jeg vil heller ha Jesus og hans gode ånd. Jeg vil heller bli leder av hans der. Enn å leve stort som en konge her, samles blant oss og visner bort. Jeg vil heller ha Jesus en rikdom på jord. Denne verden kan bli min sjel. Jeg vil heller ha Jesus en hyllest og ros. Vil heller ha han som min trofaste lov. Jeg vil heller ha Jesus en berømmelse stor. Jeg vil heller være tro mot hans hellige. Da står jeg her med Simon Didriksen, og Simon, du har jo også vært gjest i den programserien Dette er mitt liv, fordi at du har en veldig røff og tøff historie å dele, og vi er veldig takknemlige for at du er åpen om akkurat dette. Kan jo innlede med å si at du har fortalt meg at du hadde alle stjernene i søndagsskoleboka, men når du ble ungdom, så ble du usikker på om du hadde billetten til himmelen. Det er jo så at det er ikke alltid at hverken livet eller veien blir som en hadde tenkt. Og når jeg ble sånn 17-18 år, så visste jeg at hvis Jesus kommer igjen, da vil mamma og pappa bli med, men ikke jeg. Og det var vel noen ganger at jeg gikk og lukte på soveromsdøret til foreldrene mine, hvis jeg hadde drømt eller et eller annet, for å sjekke. Det var på en måte sikkerheten. At hvis mamma og deg sagt, var på jordet, så var det ennå håp. For jeg visste at det var en Gud. Jeg visste at Jesus hadde gjort det som sto i Bibelen, men jeg fikk det ikke til. Nei. Det er kanskje mange som kjenner seg igjen i akkurat den biten der, at Svein i alle fall, at har de for opp nå, eller har de ikke? men Simon, vi må flytte oss litt fram i tid, for vi skal komme inn på historien din. For 5 år siden, cirka, så ble du en psykiatrisk pasient, og du begynte å høre ting som du forstod ikke var reelle. Ja, må jo begynne bare litt før det. Ja. Jeg var deprimert fra 14 og til sommeren 15. Jeg hadde grene i klasserommet, og det var så enkelt at jeg måtte ta et valg.
Og valget var at jeg måtte enten være på skolen, eller så måtte jeg søke 2 dager permisjon for å være med på et kurs. Og jeg visste jo, altså i dag vet jeg at jeg hadde søkt, så hadde jeg jo fått det, og jeg fikk det når jeg også søkte om det. Men når jeg skulle fortelle til elevene mine at jeg skulle være vekke 2 dager ifra dem, så begynte jeg å grine. Og det forstod jeg faktisk talt ikke var helt greit. Så jeg gikk inn til inspektøren, og så sa jeg, du, han var interessert i fotball. Så jeg sa til han, det er vel så at når et fotballlag sliter, så er det enklere å sparke treneren eller laget. Og den stakkaren begynte å tenke, hva slags trener er det nå som blir sparket, hva er det jeg har gått glipp av? Men så sier jeg at i dag så grein jeg i klasserommet. Og jeg har det ikke godt med meg selv. Jeg sliter kraftig. Hva bør jeg gjøre? Og da sa han at ta 3 dager av Simon. Om jeg gjorde det ikke, det vet jeg faktisk alt ikke. Når jeg forteller dette, så pleier jeg å si, jeg håper jeg tok fri, men jeg er ikke sikker. Og det sier jo litt om hvor jeg var henne. Men så, fredag, før skolen skulle starte igjen i 2015. Om morgenen så skulle det være piknik i hagen. Og jeg kjente, jeg ble litt numme her i munnen. Så derfor så tenkte jeg at jeg må, dette var flaut, sant? Og ungene mine var der. Så derfor tenkte jeg at jeg må ta meg en tur. Og så begynte jeg å gå opp i Karmøyheiene. Og faktisk talt så mistet jeg retningen. Et øyeblikk, jeg visste faktisk talt ikke hvor jeg var henne. Jeg var på voldsomt kjente veier. Men jeg fant den tilbake igjen til rette veien, og så gikk jeg bort over, og så hørte jeg sykebil langt opp i marcha. Og så hørte jeg, jeg sier sykebil, det kan jeg si for hvor politibil, det var sirener. Og så hørte jeg helikopterlyd. Og i teorien så kunne den ha vært der, men det var flott vær, og jeg ble voldsomt forvirret. Og jeg gikk sånn, og jeg tenkte, dette er jo ikke normalt. Jeg er faktisk talt i ferd med å bli skikkelig syke. Og da hadde jeg 2 valg i alle fall. Jeg kunne gått lenger opp i marcha og gjemt meg. Men det var noen som sa meg, Simon, gå ned på legevakten. Det var helt nytt for meg dette. Ingen underliggende sykdommer her. Så gikk jeg ned til legevakten, og der er det en mann med gule vest som sikkert har vært på oppdrag til på vei inn. Og jeg veiver til han, men han går på en måte inn døra. Og så blir jeg litt sånn, men jeg går videre, så kommer han ut igjen. Og så kommer jeg til han, og det første jeg sier til han, jeg kan ikke ta vare på meg selv. Da er det inn bakveien på legevakten, og ambulanse blir tilkalt, og jeg havner første gang i mitt liv på psykiatrisk. Så det var en helt ny opplevelse for meg. Der ble jeg varende noen måneder, og når jeg ble skrevet ut, så flyttet jeg hjem til mine foreldre, for jeg var ikke i stand til å bo i mitt eget hus. Jeg har jo vært voldsomt åpen om dette. Jeg har skrevet 3 bøker, blant annet, som beskriver mye av dette. Og grunnen til at jeg har gjort det, det begynte som terapi for meg selv, når jeg ble friske. Altså, jeg trodde at jeg skulle bo ute resten av livet etter foreldrene mine var døde. Og så håpte jeg at jeg skulle dø om sommeren, så jeg fikk en tilvenning. Litt egoistisk å være god.
I dag så er det litt spesielt å tenke på for eksempel akkurat det. At de kunne ete et brød ifra ene en til andre en. Og egentlig kunne jeg tatt en hamburger etterpå hvis jeg hadde det i hus, men det hadde jeg ikke, for jeg var glad hvis jeg klarte å kjøpe et brød når jeg bodde for meg selv litt lenger frem i tid. Så jeg sier det, at jeg var mette, jeg hadde metthetsfølelse 3 ganger i løpet av 9 måneder. Altså magen og denne her computeren oppe, der var der kontaktbrudd. Tidsforhold der, ja. Ja. Jeg tenker på det, Simon, at du våger deg ikke inn i ditt eget hjem. Du har vært lærer i 25 år. Hvordan oppfatter omgivelsene det? Ja, egentlig på en fantastisk måte, og sikkert på en voldsomt overgitte og forvirrende måte. Det fantastiske var at i disse månedene så var vennene mine voldsomt på. De kom og besøkte meg, om jeg bodde ikke foreldrene mine, om jeg var oppe på psykiatrisk, eller hvis jeg kunne våge meg å bo hjemme inni middelen. Så det står det stor respekt av. Så jeg var heldig på den måten. Men jeg tror jo at det var en som sa til meg at Simon med så svart øye i øynene dine. Og jeg tror han, de var nok voldsomt overgitt over hvor langt ned jeg egentlig var, ja. Har du et dikt du kan dele fra den tiden? Tablettene ble svelte. Tannkosten var hele. Timene ble telte. Såg meg ikke i speilet. Buksa hang ikke på beltet. Det var ikke rev i seilet. Lyset var slukte. Hadde ikke mat i hus. Glasene lukte. Drømmer lagt i grus. Kledene ble ikke brukte. Overlevde på stratos og brus. Frøs i 13 grader. Veogen sto til pynt. Venner sto i rader. Dette var ikke sunt. Gi mannen en lader. Veien var så vidt begynt. Ble inviterte. Låg i dvale. Var ikke interesserte. Kom ikke på tale. Sterke dikt. Så kommer jo spørsmålet da. Hvordan ble du frisk? Jo, vi kan få bruke litt tid på det, litt ironi og bruke, ja, for dette er jo, altså det er jo mest en terapi å snakke om dette ennå. Jeg kom til Lysgard for annen gang, og de begynte å snakke med noe som hette ECT-behandling, eller sjokkbehandling. De forklarte hva det var for noe, og de spurte om jeg var interessert. Nei, sa jeg. Ok, ja. Hvorfor vil du ikke det da? Jo, jeg er her på Lysgard. Men jeg må jo bort her til sykehuset, så er jeg her. Men det går jo ikke an. For jeg er her. Du forstår det? Og, sorry altså, men jeg synes jo de var så syke det jeg sa det til, så jeg ikke forstod at de ikke kunne gjøre det. Så derfor så gav de opp. Men jeg kom inn for 3. gang, og da kom jeg rett på siden av sykehuset, post 1. Og igjen så begynte de å mase om denne her ECT-behandlingen, og så spurte de, har du lyst? Ja, sa jeg. For jeg tenkte, altså, jeg tenkte ikke, forstå meg rett, sant? Altså, vi snakker om en hjerne som er kaputt fortsatt. Jeg tenkte som så.
jeg skal bevise at det ikke virker. Så derfor så gav jeg faktisk til alt mannlige pleiere lov til å bære meg inn den døren som var i psykiatrien og sykehuset. For jeg tenkte som så at det kommer inn den døren, så skal jeg komme opp i fjerde etasje. De slapp å bære meg inn døren. Og grunnen til at jeg står her i dag, grunnen til at jeg har levt det livet som jeg har levt siden juni 16, det er på grunn av ECT-behandlingen. For det gikk voldsomt fort. Det gikk ikke mer enn noen veker ifra jeg begynte med behandlingen, til jeg faktisk talt så å si fikk et nytt liv. Jeg har sagt, jeg har fått et nytt liv. Det er jo fantastisk. Dessverre så er det jo fortsatt slik i Norge da, at en del føler på skam når det gjelder dette med psykiske lidelser. Har du noe til de? Altså, det jeg har tenkt ifra når jeg kom tilbake igjen til verden og frem til i dag, jeg har ingenting å tape. Jeg har sagt det sånn. Jeg er ikke stolt over den tiden som var, men over den tiden som er. Jeg er ikke stolt over den personen jeg var, men jeg er stolt over den personen jeg er. Og vi må jo komme inn på himmelske dikt. Du må ikke glemme det. Nei, for all del. Altså, som sagt, jeg har skrevet 1000 dikt, og mye handler om psykiatri. Kan jeg få lov å ta et til? Absolutt. Da vil jeg ta et dikt som ikke handler om min historie, men som på en måte er basert på erfaring og litt sånn her og litt sånn der. Pust med magen. Tårene renner. Sjelen griner. Hjertet brenner over ordene dine. Mista vetet, tankene gikk i stå. Kvitta alfabetet, bokstavene var grå. Pust med magen. Angsten er uforutsigbar. En tjue om natta, ekko uten svar, blir stua inn i kottet. Bildene skriker. Fergene er motpart, jokeren er rike, kommer redningen snart, pust med magen. Historie bak vil helle fasaden, ordet faller i smak, bittersøte epler i hagen. Mørket er min last, smerten gir tørke, håpet har brent seg fast, pust med magen. Ja, veldig fint. Simon, jeg tenker litt på dette her med du har vært lærer i 25 år, og nå er du dikter og billedkunstner. Jeg var jo hjemme hos deg og så de der vakre bildene du hadde tatt. Ja, får du brukt mye av det du var gjennom disse diktene og bildene som gjør at du bare kjenner at det er til inspirasjon? Ja, jeg har hatt en setning. Han er mest lånt litt fra Bibelen når dere hører setningen, og det er ikke noe blasfemi, det er bare min måte å si det på. Stolt, overrasket og takknemlig. Og størst av dem er takknemligheten. Jeg har opplevd så ufattelig mye etter at jeg begynte å poste dikt og være ærlige og bruke de talentene jeg har fått. I dag sier jeg at jeg kan skrive. Og hvis jeg ikke hadde sagt det, så hadde jeg på en måte hånet så ufattelig mange. Jeg har kjent på så store raushet. Jeg har grenet bokstavlig talt over ting jeg har enten fått servert skriftlig eller face to face. For når en byr på seg selv,
Når en skal være kunstner, så en avhengig av at det noen som aksepterer det en holder på med. Og jeg sikker på, hadde det ikke vært for at jeg hadde hatt så ufattelig mange som har hatt, altså, vennene har bare økt på. Jeg sender ikke vennene for å spørre seg selv, for jeg føler det blir, altså, da skal jeg på en måte vise hva jeg kan. Men jeg tar imot alle venneforespørsler, sjekker av og til at det ikke er noe tull, men for utenom, ja. Og altså, jeg har fått 1000 venner, og det er mange ukjente. Altså, jeg vet ikke hvem de er, men jeg har tenkt som så, ok, nå har du lest et dikt, eller du har sett et innslag, og så har du lyst å lese det jeg skriver. Ja, vær så god. Her har du, sant? Ja. Men takknemligheten, den er faktisk talt større enn alt. Og det har nok med at jeg vet hvor jeg var. Jeg vet hvorfor jeg skriver egentlig. Det er for at jeg var i et mørke. Og så har jeg sitt lyse. Ja, du nevnte himmelske dikt her. Det må vi få noe av. Skal jeg være ærlig? Det er det mange som sier at jeg er ærlig. Jeg hadde et himmelsdikt som jeg hadde på en måte flikket litt på, som jeg hadde skrevet før jeg ble syk. For det var ikke noe helt nytt at jeg begynte å skrive, men kanskje og forhåpentligvis ikke på den måten jeg holder på nå. Og det var altså et påskedikt. Men jeg hadde ikke så lyst og så postet dette diktet her, for hvis jeg gjorde det, så kunne jeg jo miste litt av den der flowen som jeg hadde, sant? Jeg var på en måte, jeg hadde litt stigning, og den stigningen, den ville jeg ha. Men, jeg forstod, jeg har ikke noe valg. Så jeg tok en sjans, og så vil jeg si før jeg leser, i dag, når jeg er så heldig å få lov til å få noen himmelske ord, enten derifra eller derifra, så bare gleder jeg meg til å få det på Facebook. Det er den største forandringen som har skjedd personlig med Simon Didriksen, Didriksen Production, ifra at jeg var redd å poste noe himmelsk til å bare finne det beste bildet jeg har, og så at det flest mulig får dette med seg. 8 dager senere, Judas Iskariot hadde det ikke gått før Jesus ble forrådt. Maria salve var klar, vært flere hundre denar. De fattige hadde trengt et par. Palmesøndag fikk to i oppdrag, henta eselfålet i opplag. Kapper blei sal, folk i hopetal, flere dager før han gal. Kremmerne i klassen regjerte på tempelplassen. Da trykte mesteren på gassen. Et og drikk av mitt beger, mine strateger, du som råder og treger. Korsets seier var sterke greier. Død over verdens beste sykepleier. Josef fra Arimathea, venn av sønnen av Galilea, gravla kongen av Judea. Grav uten stein. Peter var litt sein. Maria sto og grein. Disipler bak lukka dør. Thomas tru var kjør. Plutselig sto han der som før. Mektig budskap vi har. Ja, amen. Det som er så fantastisk, Simon, at du har en del følgere og venner på Facebook som ikke er kristne også, som følger din dikt. Gud har åpnet en dør for det der. Ja, og hvis jeg skal gå inn og så på en måte sjekke litt likes og bla bla bla,
så er det ikke forskjell på om det kommer et klart himmelsdikt, eller det kommer et klart dikt som handler om et eller annet annet. Altså, den måten jeg skriver på, den gjør at folk aksepterer det jeg holder på med. Mm, fantastisk. Vi skal be en bønn for dette slutt. Kjære Herre, vi takker deg for Simon, Herre. Vi takker deg for det verket du har gjort i hans liv. Takk at du førte han ut fra denne situasjonen som så helt håpløs ut, Herre. Og du satt hans føtter på fjell, Herre. Han fikk oppleve frihet, han fikk oppleve helse, han fikk oppleve at du er Herre Jesus. Og vi bare velsigner den tjenesten han står i, Herre, med å skrive dikt, Herre, med å ta disse flotte bildene og motivene, Herre, som gjør at han får formidlet mye fra ditt skaperverk, Herre. Og vi bare velsigner han og hans familie i tida fremover, i Jesu navn. Amen. Be en bønn. Jesus, vi takker deg, og vi priser deg. Takk for at du er nær. Takk for det vi har fått høre denne kvelden, det du gjør, Jesus, inn i livene våre, at du setter fri, at du gir ny start, at du kommer til oss, Herre. Inn i mørket, inn i det vanskelige som møter oss i hverdagen. Takk for at du ikke er en Gud som bare sitter et sted der oppe og betrakter, men du er en Gud som ser, du er en Gud som hører, og du er en Gud som berører oss. Vi priser deg, Jesus, for at du kom fra himmelen med hele Guds herlighet for å røre ved oss i Jesu Kristi navn.
Amen. Jeg skal ta dere med inn i en historie fra Gamle Testamentet, og så skal jeg lese noen vers, men jeg skal bare fortelle bakgrunnen for den historien. Jeg vet ikke om noen her har opplevd det å enten bli forlatt eller bli utstøtt. Det er mange, mange mennesker i dag som blir utstøtt, til og med sin egen familie. Og den dama som jeg skal fortelle om, hun er et Hagar, og hun opplevde faktisk det, at hun ble utstøtt av sin nærmeste familie. Hun og den lille gutten som hun nettopp hadde født, de måtte dra fra familien ut i ørkenen, og der var de helt alene. Det var i fare for røvere, det var fare for ville dyr, ikke mat, ikke vann. Hun var helt alene ute i ørkenen. Kan du se for deg en sånn situasjon, og hvordan hun der kjempet og var i et sånt mørke og en ensomhet? Men så møter Gud henne der ute. Han kommer til henne, han rører ved henne, han henter henne og fører henne tilbake til familien, der hvor hun hørte til. Og så står det her at Hagar sier, da satte hun dette navnet på Herren som hadde talt til henne. Du er en Gud som ser meg. For hun sa, har jeg virkelig sett ham som ser meg? Og derfor kaller man brønnen for Lahai Rui, brønnen. Og det betyr brønnen til den levende som ser meg. Det var der hun ble funnet. Hun befant seg i en fortvilet situasjon, forlatt av den nærmeste familien, og så kommer altså Gud til henne der ute. Og så står det et fantastisk vers, dette i 1. Mosebok kapittel 16, og i vers 7 så står det sånn, Herrens engel fant henne ved en vannkilde i ørkenen, ved kilden på veien til Sjur. Legg merke til det. Det var Guds engel som fant Hagar. Hun søkte ikke Gud. Hun hadde ikke hatt et heftig bønnemøte der ute. Hun lette ikke etter Gud. Hun ventet ikke engang å bli funnet. Men vår Gud, han er en Gud som ser. Og han ser spesielt de som er sønderbrutt. Alle som er fortvilet. Og han hører den inderlige bønnen som stiger opp i hjertene, fordi Gud hører oss før vi ber til ham. Det står i Bibelen. Og i forundring over denne her omsorgen, at hun ble sett, at hun ble funnet, så kommer altså hun med dette navnet, Lahai Rui, brønnen til den levende som ser meg. Og denne kvelden så vil jeg bare tale noen få trøstens ord inn i livene dine, for jeg føler det er det som Herren har talt om i kveld. Herren har rørt ved hjertet mitt, og jeg ønsker å dele litt her med dere. For jeg har lyst til å si det, alle dere som er her, dere er sett av den levende Gud. Og Jesus, han vet vi, han hadde en helt spesiell evne til å se mennesker, for vi kan se på forskjellige måter. Vi kan se og betrakte, vi kan se og observere, og sånn som vi ser hverandre nå, så registrerer vi. Dere sitter der, jeg står her, vi ser det. Men med Jesus så var det noe mye mer, for han var ikke bare sånn at han så for å observere, men han så rett inn i menneskers liv. Han så inn i det dypeste som er i menneskene. Han ser nøden, han ser behovet. I Bibelen så leser vi om en historie som fant sted ved en dam som het Betesda. Det står at en dag Jesus kom der, så han en mann som lå der. Og så står det, Jesus visste at han hadde vært syk lenge. Han hadde vært syk i 38 år. Jesus visste det, han så det. Før de hadde møttes, før de hadde hilst på hverandre, så visste han dette. Og det er det jeg har lyst til å si, Jesus har sett deg også. Sånn som han hadde sett Hagar,
uten at hun tenkte på han, uten at hun hadde sett han. Sånn har Jesus sett deg. Han har sett når du trekker dyna over hodet ditt. Han har sett de tårene som ingen andre har sett. Han har hørt det ropet i hjertet ditt. Og noen ganger så er det sånn at vi klarer ikke engang å sette ord på våre egne følelser. Vi klarer ikke engang å formulere hva vi tenker, hva vi føler. Vi klarer ikke å formulere en eneste bønn, for vi er så fortvila. Vet du ikke om du har vært i en sånn situasjon noen gang? Kanskje du har rota det til sjøl? Kanskje andre har gjort noe mot deg? Du bare kjenner at det er svart, og det er mørkt, og det er tungt, og du ligger der, og du klarer ikke å si det. Du forstår ikke hvordan du skal uttrykke dette. Og det kommer ikke en bønn ut av munnen din engang, fordi du er totalt hjelpeløs. I boka si til Ole Hallesby, han skrev den på 1930-tallet, fra bønnens verden, så sier han det. Bare den hjelpeløse kan be. Visste du det? Bare den hjelpeløse kan be. For hvis du fikser alt selv, hvis du har fullstendig kontroll, så trenger du ikke å be. Men den hjelpeløse, den som er fullstendig satt ut, som ikke klarer å formulere en bønn, som ikke vet sin arme råd, han er en beder. For du ser, din hjelpeløshet, det er den beste bønnen som fins. Fordi den roper fra ditt fortvilte hjerte og inn i Jesu hjerte. Den er bedre enn alle fine ord. Og helt fra den første stunda som hjelpeløsheten grep deg, så er Gud i ferd med å oppfylle den bønnen, for han har sett nøden din. Hjelpeløsheten i ditt indre roper til han. Og du som er far eller mor, du skjønner hva jeg snakker om. Alle vi som har stått med de små barna våre når de er nyfødte i armene, og vi har sett den lille som ligger der, hvor hjelpeløst avhengig er av deg som mor eller far. Og den lille tassen der, han kan jo ikke be. Han kan ikke si et ord. Han kan skrike. Men det er nok for en mor og en far å høre det skriket og se den hjelpeløsheten. Så stiger det en sånn kjærlighet opp i ditt indre som gjør at du er nødt til å hjelpe. Du er nødt til å gripe inn, for du vet, hvis ikke du gjør noe for den lille tassen, så er det ute med han. Han går dukken. Og hvis du kan multiplisere, her den er sagt noen tusen ganger, det du har kjent når du har sett det lille barnet ditt ligge der i armene, med det som Gud føler, da begynner vi å nærme oss den kjærligheten som Gud kjenner for oss mennesker som han har skapt. For han som er far til alt som kalles far og mor og barn i himmelen og på jorda, han har en sånn kjærlighet som vekkes når han ser de hjelpeløse menneskene som han har skapt. Du ser, alle mennesker utgår fra den samme Gud. Alle mennesker utgår fra den samme far. Mange har kommet bort fra han, og derfor så handler det om, og det sier jeg ofte her i menigheten, vår hovedoppgave, det handler om å bringe de bortkomne barna hjem til far. For det er det som er hans kjærlighet. Og det er derfor, når vi nærmer oss julen, og det er jo derfor vi blir minnet om det hele tiden, Gud har grepet inn. Han kunne ikke holde ut å se sine barn ligge der hjelpeløse, i synden, i sykdommer, borte fra han. Han var nødt til å gripe inn. Og så sender han sin sønn, som blir født inn iblant oss. Det kommer et rop fra himmelen. Vi hadde ikke påkalt han. Det var ikke vi som hadde bedt om at han skulle gjøre det sånn. Men han ser, han måtte gripe inn. Det er engelen som roper fra himmelen. Og for å beskrive den kjærligheten som Jesus har, for å beskrive den nøden som han har i møte med oss mennesker, så brukes det et veldig sterkt ord i Det nye testamentet. Når det står noen ganger at da Jesus så folkemengden, så syntes han inderlig synd på dem, eller det står han fikk inderlig medfølelse med dem.
Skulle vi oversatt det direkte fra det greske ordet som brukes, for vi vet jo at Nytestamentet er skrevet på gresk, og hvis vi skulle oversatt det direkte, så hadde det stått sånn: da Jesus så folkemengden, så verket han i tarmene. For det var det han kjente. Og du har kanskje også kjent det noen gang, men noen som du er glad i, som er utsatt for fare, eller som kommer inn i en vanskelig situasjon med sykdom eller lignende, du kan kjenne det i tarmene, du kan kjenne det i magen. Hvis den lille gutten din eller den lille jenta di er i ferd med å løpe ut i en trafikert gate, eller beveger seg ut på et stup eller lignende, og du er på avstand, og du får ikke helt tak i dem, så kjenner du hvordan det knytter seg i magen, for det sitter i tarmene. Det var det Jesus kjente. Det verket i tarmene da han så de som var syke, da han så de som var i nød, og så drev den nøden han til å hjelpe. Det er derfor han roper fra himmelen. Og det er det som jeg hadde lyst til å si her i kveld. Kom til Jesus. Kom tilbake til far, for det eneste stedet som vi kan finne hvile og harmoni, det er hos han. Så vi går ut ifra. Mennesker søker alle mulige andre steder. Søker ro og fred og hvile, og de bruker forskjellige yogastillinger og alt mulig rart. Du vil aldri finne hvile. Du vil aldri finne ro før du kommer tilbake til han som du går ut fra. Det er det vi hører vitnesbyrd om her i kveld. Da Jørgen spør Kristine her, ja, hva var det som gjorde at du kunne ha roen? Jo, det var Jesus, sa. Det er Jesus. Det er ingen andre som kan gi oss det som vi søker og som vi lengter etter. Dere må komme opp med gruppa igjen. Alle mennesker går ut fra Gud. Det finnes bare én Gud i hele verden. Og dere som sitter her inne, eller dere som følger med oss på sending, det er det som er mitt budskap her i kveld. Kom tilbake til han som er den eneste som kan gi deg den freden. Han er den eneste som kan gi deg den harmonien du trenger, som kan gi deg den helbredelsen du trenger, som kan gi deg den tilgivelsen som du trenger. For da Jesus kom, han kom med mye mer enn bare det som engelen som møtte Hagar kom med. For Jesus, han kom med hele himmelriket. Og hvis du kan tenke deg himmelen, hvordan er det i himmelen? Hvis du tror at det finnes en himmel, så vet vi at det er godt, det er fullkomment, det er perfekt. Det finnes faktisk et sted i universet der ikke det er sykdom. Det finnes et sted der ikke det er krig. Det finnes et sted der ikke det er krangel. Det finnes et sted i universet der ikke det er smerte. Det er vanskelig for oss å forestille oss det, men sånn er det. Det finnes et sted der alt er fullkomment, der ikke det finnes snev av noe av de tingene vi ser rundt oss som ikke er bra. Og så er det altså at Jesus kommer, og så finner han oss. Og så har det fullkomne, det har begynt å skje midt iblant oss. Ha det. Verden er ikke fullkommen. Men det fullkomne har begynt å skje. Alt det som finnes i himmelen, det har begynt å skje på jorda, fordi Jesus sa, himmelriket er kommet nær. Og det er det jula handler om. En som kommer fra himmelen. En som kommer midt inn i nøden. En som roper. En som har sett. En som har hørt. Og det er derfor vi er her og skal ta imot Jesu berøring her denne kvelden. Skal vi synge en sang, så skal vi be litt sammen om at Jesus skal røre ved oss her etterpå. Kongers hjerte bøyer du, sender regn i rette tid. Klær og blomster på marken gir oss alt vi trenger til.
Skal vi stå opp? Skal vi stå opp litt? Skal vi være litt i bønn? For jeg tror det. Det navnet. Lahai Rui. Brønnen til den levende som ser meg. Jeg tror det finnes en kilde midt iblant oss. Det finnes. Jesus kalte det levende vann. Jeg tror det finnes midt iblant oss her, denne kvelden. Jeg tror det går ut ifra himmelen, det går inn i ditt liv. Inn i oss skaper helbredelse, skaper fred. Trekker mennesker tilbake til den levende Gud. Står det i Bibelen, det finnes en elv som gleder Guds by, som gleder Guds folk. Den elven, den er midt iblant oss, fordi Jesus har kommet. Himmelen har kommet ned gjennom Jesus. Himmelriket er her. Det fullkomne, det har begynt å skje iblant oss. Det er lett å se det som ikke er bra. Det er lett å se all elendigheten som finnes i verden. Det ser vi. Det hører vi om hver eneste dag. Men ønsker å gi et glimt, ønsker å løfte fram. Det finnes noe annet også. Midt iblant oss, midt inn i livene våre. Skal vi be? Jesus, jeg takker deg. Og jeg priser deg for at du har kalt på oss. Jeg takker deg, Jesus, for at det har gått ut et rop ifra himmelen.
Og jeg ber Jesus om at alle som er her i Philadelphia, alle som følger dette på sending, at de skal få se deg, at de skal få høre, at de skal få erfare at du er midt iblant oss, at det er en himmelsk fred her denne kvelden. Det er en himmelsk helbredelse her. Det er tilgivelse. Det er frelse, Herre, midt foran øynene våre, ja, rett inn i livene våre. Derfor ber jeg, Herre, om at du skal forløse din veldige kraft, din makt og styrke, din hellighet og din kjærlighet. Forløs det midt iblant oss denne kvelden, i Jesu Kristi navn. Jesu Kristi navn. Vi kan ikke kalle folk fram her, men vi skal be litt allikevel. Og nå, det kan vi gjøre ved at vi rekker opp hendene, og vi skal be noen få bønner her nå. Og hvis det er noen som er her og har behov for at Herren rører ved deg, fordi du har en smerte i kroppen din, du har kjent på en indre smerte, kanskje ikke en fysisk smerte, uansett hva det er, men du trenger at Jesus rører ved deg. Du trenger en helbredelse. Kan ikke dere rekke opp hendene der hvor dere står? Bare hold oppe hendene litt. Rekk opp hendene. Skal vi be en troens bønn om at Herren skal røre ved oss akkurat nå? Herren ser de hendene. Kanskje det er flere også. Ta imot. Ta imot. Jesus, vi takker deg. Vi priser deg at din hånd, den er lang nok, den er mektig nok, den er stor nok til å røre ved hver enkel som rakte opp hendene her nå, og som trenger din helbredelse, som trenger at smerte forlater dem, Jesus, som trenger at sykdommer forsvinner fra kroppene deres, og i tro på deg, Jesus, i takk for de løftene som du har gitt, så takk. Takker vi akkurat nå, Jesus, for at din helbredende kraft forløses i deres liv. At denne kvelden, Jesus, så skal det snu. At denne kvelden så skal helbredelse komme inn i disse kroppene. Og vi takker, Jesus. Vi priser deg for at du er så nær. At du kommer til og med inn i livene våre og bare forløser din veldige helbredelse. I Jesu Kristi navn. O malacho shikiti chololopo masinini kilo cholomozo maya sinini kiti chololocho amasinini kio chololochoi paichini koya soya halamam Tolochoti ki zinini kiti ala malach ala lachai Oh, ya zinini ki kolochosi parasali chitinini kiti lilicho But time out the Herrens nåde det er han som utøser det levende vann i ditt liv. Ta imot Jesu navn. Malachakitis. Jesus. Verdig er du, Jesus. Hellig er du. Og vi takker Jesus for at akkurat nå så strømmer din helbredende kraft inn i oss. Din fred som overgår all menneskelig forstand. Takk, Herre, for at du er her. Hør. Hør stemmen fra himmelen. Kjenn den utstrekte armen. Det er til deg han roper. Det er ditt navn han kaller på. Det er deg han har sett.
Det er dine tårer han har blitt beveget av. Det er din fortvilelse. Det er din hjelpeløshet. Som han kommer til denne kvelden. Dere som sitter hjemme også. Han har sett dere. Kanskje du sitter helt alene i stua der nå, eller på rommet ditt. Han har sett deg også. Han har hørt. Han så gråten din forrige natt. Han vet hva det er å bli forlatt. Det som Hagar kjente på, det som så mange mennesker i dag har kjent på. Ingen har kjent det sterkere enn Jesus. For da han hang på korset, og han ropte ut, «Min Gud, min Gud, hvorfor har du forlatt meg?» Så var det helt reelt. Han er den eneste til nå som har opplevd hva det vil si at Gud ikke er nær der, ateister der, mennesker i dag som står imot Gud, og de sier Gud ikke finnes, men de eksisterer fordi Gud finnes. Ikke noe menneske. Selv om de sier de har opplevd helvete på jord, de har enda ikke opplevd hva det vil si å være virkelig forlatt av Gud. Jesus kjente det. Og derfor kan han sette seg fullstendig også inn i din situasjon. Og dere som er hjemme også, som kanskje ikke har noen fellesskap, som ikke har noen familie som kommer på besøk, som ikke har noen som dere kan gå til. Du hører til i en familie. Du har gått ut fra den levende Gud, og du kan komme tilbake til han. Og derfor så sier jeg også, kom tilbake. Kom tilbake, det er det som er budskapet fra himmelen. Og hvis det er noen her i Philadelphia som trenger å si til Jesus, Jesus, jeg vil gi livet mitt til deg. Jeg vil bli, trenger tilgivelse for min synd. Jeg trenger Jesus. At du skal være min Herre og min frelser. Jeg vil gi livet mitt til deg denne kvelden. Hvis det er noen her eller noen hjemme, så kan dere nå også rekke opp hånda. Hvis du har gjort det før, hvis du har fred med Gud. Og hvis du vet, sånn som vi har hørt det her, at du vet at den dagen Jesus kommer, så blir du med. Hvis du har trygghet i det. Det vi kaller frelsesvisshet. Da er du på plass, for vi skal ha visshet i det. Vi skal vite at vi er frelst. Men hvis du er i tvil, så rekke opp hånda nå, så skal vi be om at du skal bli ført inn i Guds rike denne kvelden. Hvis det er noen som har behov for å ta imot Jesus som frelser, bare rekke opp hånda. Eller om du er hjemme, så gjør du det der hvor du sitter. Bare rekke opp hånda om du er for deg selv. Skal vi be en frelsesbønn? Jesus, vi takker deg. Og vi priser deg. For at du har ordnet det sånn at det er lett å bli frelst. Takk for at du har gjort alt, Jesus. At du tok all vår synd og skyld på deg. Og derfor kommer vi til deg denne kvelden, Jesus, med bønn om at du renser bort synden i vår liv. Og du ser, Jesus, de som har rakt opp hendene, de som gir livene sine til deg, som også sitter hjemme i stuene sine. Jeg ber, Jesus, om at du skal ta imot dem. Rens bort deres synd. Og at de skal få bekjenne denne kvelden. At du, Jesus, bare du, er Herren og frelseren i vår liv. Hvis du ber en sånn bønn i dag, og inviterer Jesus inn i livet ditt, og bekjenner at han skal være din Herre, bekjenner at han skal være din frelser, da kommer han inn i ditt liv. Han har hørt, og han har svart. Jesu navn. Jesu navn.